Regneregler for Erlend, den naturlige logaritmen. Vi skal her se på noen eksempel for å illustrere regnereglene for den naturlige logaritmen. Og la oss starte med å regne ut 2 ganger 3. Det er det samme som 6, som er det samme som e opphøyd i Erlend til 6. Men 6, det kan vi faktorisere igjen. E opphøyd i Erlend til 2 ganger 3. Så kan vi regne ut 2 ganger 3 på en annen måte. Det er det samme som e opphøyd i ln til 2 ganger e opphøyd i ln til 3. Og fra en tidligere regneregel så vet vi da at det her er det samme som e opphøyd i ln til 2 pluss ln til 3. Da bruker vi den regneregelen som vi har lært om før, nemlig at e xt gange e yt, det er e opphøyd i x pluss y. Det er den regneregelen vi benytter oss av her. Så ser vi på disse to her. Det er jo 2 ganger 3 begge deler, så disse her må være like. Og hvis disse er like, så må også eksponentene være like. Det betyr at ln til 2 ganger 3, det er det samme som ln til 2 pluss ln til 3. La oss ta et annet eksempel. 2 delt på 3. Det er det samme som e opphøyd i ln til 2 delt på e opphøyd i ln til 3. Men det som står nede i kjelleren, det kan vi bare skrive som e opphøyd i minus den samme tingen, ln til 3. Så bruker vi den samme regneregelen som her, bare at det blir minus, og vi får e opphøyd i ln til 2 minus ln til 3. Så da har vi en måte å regne 2 tredjedeler på. La oss regne ut 2 tredjedeler på denne måten her. Det er selvfølgelig også e opphøyd i ln til 2 delt på 3. Så sammenligner vi disse to her. Da ser vi at ln til 2 delt på 3, det er lik ln til 2 minus ln til 3. Så tar vi en siste utregning. 2 i tredje, det er det samme som e opphøyd i ln til 2 i tredje. Den ene måten å regne det på. La oss regne på en annen måte, nemlig 2 i tredje. Det er det samme som 2 da, i tredje på denne måten, slik at 2-en her kan skrives som e opphøyd i ln til 2 i tredje. Og det vet vi fra en regel fra tidligere, at hvis vi har e xt opphøyd i yt, så er det bare x og y. Så da blir det her samme som e opphøyd i, ja, og siden vi kjenner den trivielle regelen 7 ganger 3 er 3 ganger 7, altså vi kan bytte rekkefølgen ved multiplikasjon, så kan vi sette den 3-en foran, og vi setter 3 ganger ln til 2. Med andre ord, vi har altså ln til 2 i tredje, det er det samme som 3 ganger ln til 2. Så her, reglene gjelder generelt, bare vi har positive tall, så ser vi at dette gjelder ganske generelt. Altså at ln til a ganger b, det er ln til den ene pluss ln til den andre. Ln til en brøkk, det er ln til den ene minus ln til den andre. Ln til a opphøyd i p, da kan bare p-en flyttes ned, og vi har ln til a. I tillegg så har vi ln til 1 er 0, ln til e er 1, og ln x er x, som vi vet. Ln til e er x, det er x, og e x til ln x er x. Igjen så skal x'en være positiv. Legg merke til en ting. Det finnes ingen enkle regler for logaritmen til en sum. Altså, kommentar. Kommentar. Det finnes ingen enkel
regel for ln av ln til a pluss b. Så det altså a gange b som står her, og her det a delt på b. Denne ikke noe enkel måte å skrive på. Det her naturlige logaritmen, den gjelder altså når vi har e som grunntall. Og som vi da sikkert forstår, det her gjelder også om vi har 10 som grunntall. Det er helt analoge og like regler, bare at i stedet for ln, så har vi log. Og igjen så er det her at det er ingen enkel regel for log til en sum. Ingen enkel regneregel for log a pluss b. La oss nå se hvordan logaritmen oppfører seg. Og la oss plotte logaritmen. Og når vi gjør det, og da må vi bruke først lage en verditabell. Og når vi har gjort det, så kan vi lage et koordinatsystem, og deretter plotte grafen. Da ser den sånn ut. Og da ser vi umiddelbart at den har en del egenskaper. Vi ser blant annet at definisjonsmengden til den her, det er alltid positive x-er. Altså at definisjonsmengden, den er lik null uendelig på denne måten. Det betyr at null kan ikke være med, og den går helt opp til uendelig. For det går ikke an å ta log til null, det går ikke. Så kan vi se på verdimengden, altså den verdien som er her. Og den kan gå, den her, den går ned til uendelig, og den her, den går faktisk opp til uendelig. Det er ingen triviell sak, det må faktisk bevises, men her oppgir vi det bare som et resultat. Da, vi ser at den her, den er strengt voksende, den går oppover hele tiden. Så det kan vi skrive som et nytt punkt. Ln til x er strengt voksende. Voksende. Og vi ser også at grafen skjærer x-aksen i 1. Altså, ln til 1 er lik 0. Så det er nullpunktet til logaritmen når argumentet er 1. Vi ser også at når x-en går mot, som sagt her da, når x-en går mot uendelig, så går den mot uendelig, og det er en ikke-triviell grenseverdi. Ut fra grafen så ser det her kanskje mer trivielt ut, siden den ser så bratt ut her, at når x-en går mot 0 ovenifra, så er den minusuendelig. Så da har vi en del egenskaper ved logaritmefunksjon, og de regnereglene som vi skal bruke oss av gjentatte ganger, er oppgitt i denne boksen, i tillegg til disse her som er viktige å huske på. Og som sagt, helt avslutningsvis, det er ingen enkel regel for logaritmen til en sum.